hvis man har et uttrykk, et sterkt menneskelig uttrykk, så jo selvportrettet nesten den største bragden man kan gjøre som portrettmaler. Man har jo en slags idé om at mennesker har sin storhetsperiode, og der ligger jo den kantianske tenkningen, nemlig at det spiller ingen rolle, bare du original og finner ditt eget uttrykk. I eldre tider, for eksempel renaissance og barokk, så ble jo gjerne mesteren bare bedre og bedre, og laver ofte det beste bildet akkurat rett før han dør. Og det jo ganske interessant, for det betyr med andre ord at alder ikke har noen betydning i mesterverktradisjonen. Det først når kunsttradisjonen overtar at folk brenner ut veldig fort og greier ikke å fornye seg som det heter. Man kan kanskje dele opp malere I to, de som har noe å fortelle og de som ikke har noe å fortelle. Og de som ikke har noe å fortelle burde kanskje gjøre som Vermeer og rendyrke det estetiske, det skjønne. For eksempel Titian og Rembrandt, de svært litterære. Og de jo ofte også ganske stygge og grove I forhold til skjønnmalere som for eksempel Vermeer eller Terborg eller Hammershøi, som innser at de har en bitte liten verden å gå ut fra, og det de umerket. Jeg jo egentlig alltid litterær når jeg arbeider, så tenker jeg alltid på at det må være et øyeblikk mellom fortiden og fremtiden. Det har hendt at det har vært litt vel presentativt, men stort sett så har jeg vært opptatt av det representative maleri. Jeg kunne selvfølgelig ha valgt film, men jeg ville aldri kunne komme meg inn I et miljø sånn som jeg så ut og sånn som jeg var. Jeg hadde tenkt en stund på musikk, men det var vanskelig etter, for jeg fikk jo aldri tak I noen piano. Så maleriet ble liksom veldig mye den ensomme vandrers uttrykksform. I Stockholm, der var det jo det moderne museet som alle elevene på akademiet skulle se, fordi det var dette nye begrepet pop-art som var svært populært. Men da jeg gikk på Nasjonalmuseum og fikk se Rembrandt, og da ble det til at jeg sto der, og det var ganske enkelt at det appellerte mer til meg enn det moderne. Det var så mye trøst I de uttrykkene at jeg kunne ikke tenke meg noe annet. Alle andre malere virker på mange måter veldig ofte litt sånn fjern og lukkede, mens hos Rembrandt jo skjebnen ganske åpen da, rett og slett.
Selvporträtter är ju ett litet betent område fördi fördi man I historien har haft ett litet underligt förhåll till jag-begreppet runt det att lave sig själv. Jag-begreppet kom väldigt starkt fram genom tyske idealismen och romantiken och har ändt med att folk väldigt ofta refererar till jag känner inte att det är riktigt, jag känner inte att det är sån. Hvis man ser på porträtter från før romantikens tidsalder med den tyske filosofin så finner man ju väldigt ofta att malare är upptatt av när de laver selvportretter och viser frem sin kunskap på det fältet de arbeider. Men ett fortellende selvporträtt är ju liksom det största jag kan tänka mig med siden av lave store kompositioner. Sisyfos eller för exempel King Lear. Det finns ju många slike personer. Eller man kan lave fiktive porträtter av sig selv när man vaknar om natten och inte finner dörrhandtaket till sovværelsesdøren som jag skildret I natten. Helt siden jeg var ganske ung, så plasserte jeg meg I forskjellige roller. Lykkelig, eller trist kanskje, eller syk. Ha et kongelig uttrykk kanskje, ha en slaves uttrykk. Hunds uttryck. Så det finns många variationer. Jag tror att självporträttet borde vara ett avtryck av ett människas liv till en viss grad, slik som där hos Rembrandt, hvor man följer människan I olika roller genom livet. Han har strävt sig fram till ett uttryck som favner och ger tröst till väldigt många människor. Selvporträttene jeg har lavet de siste årene jo på en måte illustrasjon på denne, dette ansiktsløse uhyre. Dermed så vel egentlig disse selvporträttene da et uttrykk for en slags trang til beskyttelse.
Hvis man laver et svært godt selvportrett, så det en døråpning til nesten alt annet. Kan du male et svært godt selvportrett, så kan du male faktisk alt. Derfor mener jeg det så viktig å begynne med et selvportrett, før man begynner med andre ting. Du ser på øynene til Rembrandt, så de bløte. Det du skal gjøre å lage et åpent stort sår. Det jo ditt ansikt egentlig her. Da gjelder det da altså ikke den jeg bare har, men den skal være helt bløt. Eller utvisket, ikke sant? Det blir så mye lettere å arbeide på hvis du tar en palett og så skraper du ned så det kommer, livet kommer ut av masken, liksom. Hvis jeg skal foreslå noe for dem, så må det være at de skal male sitt eget ansikt, fordi det en billig modell, og modellen blir det verre og verre å få tak i. Så
slik at man kan få til noe ganske fort ved hjelp av å bruke seg selv som utgangspunkt. Jeg husker jeg sa til min kone en gang at jeg har prøvd å fremstille polygnot som viser seg for sin hustru I det bildet. Og I det hele tatt vil det alltid være reaksjoner på selvportretter som altså provokative I den grad vi kan kalle at den kristne kulturen ikke liker nakenhet. Jeg ville liksom prøve å rekonstruere hvordan kanskje et sånt bilde fra den tiden hadde sett ut 400 før Kristus. Til en viss grad så tenkte jeg vel også litt på Poussin, Nicolas Poussin, den franske barokkmaleren. Hvis hensikt med sitt maleri var å prøve å rekonstruere alle de bildene som var gått tapt under ikonoklasmen. Nerdrum har en veldig sterk interesse for antikken. Kroppen noe vakkert, noe som skal vises frem. Det ingen skam her. Men det jo denne interessen I harmoni og proporsjon som bidrar til at det blir så vakkert. Dette bildet ble vist offentlig første gang I 1997 på en kunstmesse I Stockholm. Og da ble det omgående en slags suksesskandal som alle snakket om, og det var I alle aviser. Og neste gang bildet kom tilbake til Stockholm, det var I 2000, på en stor utstilling på Kulturhuset, da ble det ordentlig bråk. Fordi Kulturhuset hadde tenkt til å bruke dette bildet som reklameplakat, og det skulle da henges opp over hele byen, og det skulle på busser og rundt omkring I gatene, og da ble det stopp. Fordi firmaene som drev med reklame, de nektet å bruke dette bildet, fordi de mente at det kunne være støtende. Det en konsekvens I hans verdenssyn og bildetsyn som jeg mener fører til at han må male dette motivet. Altså, han maler alt fra mor og barn til død. Altså, det unnfangelsesøyeblikket, det dødsøyeblikket, det pissende og dritende kvinner, det aldrende, det amputerte, det de unge, de gamle. Selvfølgelig må han male dette motivet. Og så har han jo også vært veldig opptatt av dette hermafroditt-motivet, altså sammenføyningen mellom det kvinnelige og det mannlige, altså det maskuline og det feminine. Og det første man ser her, når man ser på dette bildet, selvfølgelig at han står og løfter på kjortelen sin og viser frem en erigert penis, og da det jo, kan man jo ikke tenke noe annet enn at veldig maskulint, ikke sant, erigert penis. Men hvis man begynner å se litt nærmere på hvordan bildet komponert, og hva han har gjort, så han jo for det første kledd I en slags kjole. Altså han har en kjortel som han løfter på en måte som ganske feminin. Han løfter opp og sier, se på meg, se hva jeg har, se hva jeg har å vise frem. Og det på en måte noe feminint I hele fremtoningen av kroppen her, fordi du har disse myke, runde linjene. Og også har han jo satt opp håret sitt,
I en hårtopp som også kan sies å være litt feminin. Hva skjer nå I hans verden? Bildet som henger I The Frick Collection, hvor han sitter på en måte på en slags trone med en stor gyllen kjortel som henger over seg. Han jo da full påkledd. Og dette jo etter alt har gått galt, altså alle de store tragediene I Rembrandts liv. Og her har vi jo også en slags konge. Dette jo malekongen som står her og viser seg frem og I ro I seg selv. Men så begynner det å skje ganske vanskelige ting I Nerdrums liv, og det kommer blant annet denne forferdelige rettssaken, hvor den norske stat vil sette han I fengsel, fordi de mener at han har begått alvorlige økonomiske lovbrudd. Og etter hvert I denne perioden så begynner da Nerdrums selvportretter, så maler han, de får et mer lidende uttrykk, altså et mer smertefullt uttrykk. Det finnes blant annet et portrett som heter Selvportrett som kriminell. Han har malt seg selv som Sisyfos, hvor han står da med den tunge stenen, og Sisyfos var jo da han som skulle dytte stenen opp og opp og opp og opp, opp fjellet, og så fort han var ferdig så falt den ned igjen, og han måtte da springe opp med dette og gjøre dette tunge arbeidet, så kom ingen vei. Og det jo flere av selvportrettene han som har blitt fått dette dypt tragisk over seg, så det en stor smerte og lidelse der I hans liv. Vi kan jo håpe at det kanskje kommer en slags forløsning eller en slags katarsis I bildene, hvor han kommer igjennom denne tunge smerten og lidelsen som rettssaken nå har påført både ham og familien.
jeg litt interessert I desperation eller ulykke I seg selv. Fordi jeg tror at den kanskje skaper et våkent menneske. Jeg tror kanskje at mennesker uten slike trusler kan sovne inn I en slags behagelighet, en slags drukken og narkotisert tilstand av tysk tankegang, tysk moralisme og så videre. Hvis man skal gjøre noe betydelig, så bør man vite så noenlunde hvor man her I verden. Når du ikke vet om hvorfor du arbeider med det du gjør, så vil du også mangle innsikt I å forstå hvordan et litterært tema skal bearbeides og gjennomføres. Den mest toneavgivende strømning fra 1900 og til I dag har selvfølgelig vært den tyske filosofi, da, den tyske idealisme. Det rett og slett kunsten som overtatt for religionen. Og derfor mener jeg at man burde gå tilbake til den klassiske filosofien og så prøve å se om det finnes en utvei ut av den tyske dominansen.